Da en liten oktoberinfo fra Countryloven og Jesus Mission. Her ser dere restaurering på gang. Ja, nydelig vær i dag. Og i dag så er det jo strålende sol, og jeg skal til Notodden for å se min sønn. Dømme kamp som en av Norges beste dommere. Ja, og så er det Amcar-tur for Amcar-pastoren. Jesus Mission og Countryloven. Må jo ha skikkelig bil. Ja. Så her kommer du igjen. Alan Jackson. Memories of Jesus. Ja! Da ønsker jeg bare dere alle en fantastisk herlig dag. Ja. Resten måtte dere jo se. Yes! Elsker dere alle. Husk, det er fremtid og håp. Jesus elsker dere. Uansett hva du har gjort. Han er ditt svar.